Son. Hella. Jeg hører ikke lyd, sånn jeg. Der jeg. Hei, hei. Hører du meg nå? Jeg hører deg. Ok. Det I morgen. Da må vi... Ønsker jeg Eirin velkommen til podcasten. Takk. Åh, så utrolig hyggelig. Ja. Har du fått deg ny leilighet? Jeg leier I en leilighet med to andre. Ja. Det ikke helt alene. Det bra. Det nice. Men så... hvem du, og hvordan... Kjenner vi hverandre? Jeg kjente det ikke klasse. Det var typ fin ordning. Jeg kjenner det litt nå da. Jeg bodde her I en halv måned. Så, ja. Ok, ja, fett. Kult. Nå har vi sikkert sett de som på nett og på podden. Har sikkert sett første klippet av deg. Men vi kan jo da... egentlig ta og sjekke ut litt noe vi har gjort sammen sånn før ja. Sånn at folk skjønner at vi har noe til felles på en måte ja og da må jeg bare share screen her her er vi på gig ja sorry. Her kan du Her det jeg som spiller Og så det du som synger Det var bra, Kjelle Hva sier du? Det var en bra, Kjelle Ja, det må jeg god bag. Det var skikkelig varm, altså det var det. Det var en bra kjell. Ja, fy faen, han så jævla god. Hvem? Altså, hvis vi har litt lyst til å share... egentlig... Ser du Spotify min nå? Det gjør jeg, ja. Ok. Skal vi se her nå. Eirin. Fordi jeg jo ikke på plata her da, men har du lyst til å snakke litt om den EP-en du ga ut? Den EP-en, ja. Hva skal jeg si? Det begynte med, jeg studerte jo musikk I London, og så når jeg var ferdig der, så flyttet jeg hjem til mamma. Jeg bodde på gamle rommet hos mamma. Og så var jeg blakk, og hadde ikke mål og mening I spørsmålet og sånn. Så jeg investerte I en sånn kjempegammel keyboard gjennom tiden. Ja. Skikkelig crappy lyd, men jeg følte den lyden også ga litt sånn basis for følelsen. Ja. Ja. Så jeg skrev... en slags intro-låt da, som heter Cautious, som en kort låt. Det var den første jeg skrev. Og soundet, generelt på alle låtene, egentlig litt sånn røft. Det ikke veldig sånn polert sound, på en måte, for alt lagd på litt sånn dårlig equipment, da, kan du si. Men jeg synes det var greit da, når det var første release. Det passet meg bra, at det var litt sånn rough sound da. Så jeg skrev Cautious. Først og så skrev jeg Myland etterpå, som typ leading single da, hvis man skal kategorisere det sånn
Og så basically jeg lagde alle skissene selv hjemme på keyboard med vokal. Og så skjønte jeg at jeg trengte hjelp for å gjennomføre det, fordi ja, det mye å gjennomføre. Mange elementer. Så jeg hooket opp med en trommis som heter Nick Catch, som også produsent. Ja, han kul. Ja, han veldig hyggelig, og han veldig sånn stødig fyr, og jeg skjønte at jeg trengte det, så jeg trengte noen som var veldig sånn, ja, organisert da. Så vi jobbet sammen på resten av hjelpen, som hjalp meg. Han spilte trommer, og så hooket meg opp med et par andre musikere som la på bass og gitar. Så ble den ferdig til slutt, om tider. Ja. Det var det. Nice. Ja, så slapp jeg den 2. februar. 2. i 2. 2020. Det var litt sånn symbolisk. Med, ja, de to tallene. Så, ja. Hvilken har du lyst til å sette på? Sa du? Hvilken har du lyst til å sette på? Du kan jo sette på Myland, kanskje? Ja. Can't do this fight, you're on my mind. So done with crying every time I see you, and I'm with you. Oh, what you do to me? Why you creeping to my bed? These voices screaming to my head. Why don't you understand? You stepped into my land. Nobody, nobody, listen, nobody cares. Yes, he's down. Need a beside my body and goals. Stung by your ambition. Let me ease the flow. Let me ease your current condition. It's all I dream deserve. All about the rules. Confirm my suspicion. Fett! Ja, takk. Men så... Du jo litt sånn dark and mysterious, da. Men, når jeg skriver? Hæ? Hva sa du når jeg skriver? Dark and mysterious. Dark and mysterious, ja. Det ja. Ja, jeg får høre det. Folk sier det, at det litt sånn dark. Ja. Mellow. Vet, ja. Men har du noe sånn... Hæ? Jeg ikke uenig i det. Men ja, hva sa du? Du ikke enig i det? Jeg ikke uenig. Nei, du ikke uenig. Nei. Vi gutter liker jo litt sånn dark and mysterious, da. Men, ja. Men vil du snakke om sånn... har du... Hva, fortiden din, sånn, hva er... Hvordan har du liksom gått fram i den liksom... altså musikkprosessen, hvordan har musikk, altså prosessen mot å lage musikk, det vært sånn hobbygreie, og så har du liksom bare, det bare noe du gjør når du slapper av, liksom? Det ikke en sånn rutinert greie, sånn, å, jeg skal jobbe på dette en time om dagen, og sette i gang klokka da og da, liksom, det det ikke, det vel med på feelingen. Sånn var det jo oppstart av å skrive en låt, da. Da sitter jeg ofte ved piano, eller det kommer best ut når jeg på en måte ikke synger det frem, og nå skal jeg skrive den, på en måte. Men det kommer, ofte så kommer det ut av å improvisere akkorder, ja. Finne akkorder jeg liker først, og så kommer en eller annen improvisert vokalmelodi, og så liker jeg melodien, og så, ja. Men noen ganger så har det vært sånn at det kommer ord først, da. Men som regel så er det liksom akkorder og så vokalmelodi. Ja. Og så bygger jeg det videre, liksom.
Så hvis jeg først har laget en skisse som jeg liker ganske godt, så da kan jeg liksom være mer rutinert når man skal jobbe med dette, så det mer sånn, ja, konkret I hodet mitt. Men, jeg liker best å lage når det kommer til en måte innfra, litt sånn fra det underbryste type ting. I stedet for å planlegge ordene og sånt. Ja. Det jeg liker godt å ikke ha en plan, og liksom sette på record, og improvisere et eller annet, for da føler jeg at jeg mer genuin, på en måte, eller sånn det kommer innfra. Og så går jeg tilbake, så hører jeg på recordingen, og, så, og hva, hvilke ord var det jeg sa, hva, hvordan kan jeg bygge på det? Ja. Men, nice. Men har du noe som driver deg og skriver noen greier fremover, eller? Har du noen planer? Har du noen planer om å lage musikk fremover? Ny musikk? Ja, jeg gjør det. Jeg holder på å lage en del ting. Det blir vel mer som singles, da. Jeg skal sitte en og en låt. Og så... Ja, jeg bare litt der at jeg ikke tvinger det, på en måte. Jeg lager litt forskjellig, og så når jeg føler jeg har noe som bra, så slipper jeg det, på en måte. Ja. Så jeg har ikke noe helt konkret som jeg skal slippe den og den låten da og da, nå. Men ja, det jobbes med. Ja, det fett. Ja, kult da. Men skal vi si noe da? Har du liksom, hva det du jobber med sånn, når du ikke jobber med musikk? Hva det du driver med da? Jeg jobber jo som miljøterapeut I en psykiatribolig. Ja. Det har jeg hørt masse om. Det sier folk alltid at folk som jobber I en psykiatri, de også musikere. Ja. Det vel en link der da, som smågale. real, recognize real, type ting. ja. Ja. Rått. Ja, men, for gøy da. Det noe du tenker vi burde liksom snakke om, eller sånn vise? Sånn, hva sånn da? Skal vi sette på noe mer musikk, eller... Har du fyrt I peisen, for eksempel? Vi burde lage noen sånne good vibes. På en måte. Good vibes, ja. Ja. Ja, ja, ja. Du har ikke med deg keyboardet, du, da? Jeg har ikke med meg keyboardet, men jeg har gitaren, da. Men jeg husker ikke så mange av låtene dine, egentlig. Nei. Men vi spilte jo noen Amy Winehouse-greier, da. Men hvordan er det med liksom, hvis du spiller og synger nå, det helt fucka lyd da, eller skal vi prøve det? Hvis du spiller noe, eller synger noen greier, eller liksom spiller keys, liksom, hva skjer da med lyden, liksom? Nei, jeg vet ikke. Nei, da blir det bare veldig tørt da, hvis jeg synger sånn her på videoen. Ja. Men for jeg har ikke noe lyd, eller har jeg det, skal vi se. Jeg kan sikkert fikse litt lyd. Ja. Du tenker på fra mikrofonen? Jeg tenker på bare om du kunne spilt noe bare sånn enkelt for oss nå. Som vi prøvde oss, eller som vi snakket litt om før vi gikk på Zoomen her, holdt jeg på å si. Ja, ja. I noen momenter skal vi ta. Ellers, Audun, er det bra på fjellet? Ja. Det greit nok på fjellet. Bare, det litt sånn der... Det jo det podd-greiene som har tatt helt av. Men så har det... ja, mye fyring I peis og mye gjennomganger av det jeg har laget og sånt. Men ellers veldig sånn, ja, hytteliv da. Det snøstorm, så jeg kommer ikke noe sted. Nei, deilig da. Det ikke så mye annet som skjer nå for tiden, liksom. Now these days is nothing much happening. Nei. Men synes du, er det noe ved koronalivet, liksom, som du synes har vært bra? Som jeg synes har vært bra? Ja, det må jeg jo si. Jeg
Absolutt. Det har jo vært Jeg har jo vært litt sånn gått imot stormen, på en måte, så jeg har liksom ikke Ja, jeg har ikke liksom sittet hjemme så mye som jeg burde. Jeg har vært veldig mye fram og tilbake og sånn. Å oh ja, frem og tilbake, hvordan da liksom? Ute, eller? Ja, med at jeg begynte å studere Å oh ja, sånn ja. og at jeg ja, har spilt litt konserter og sånn, selv om det ikke er helt stemning for det, liksom. Ja, men På så ordentlig. bra. Ja. Det er ikke bare bare. Nei, det er ikke bare å dra i gang concerts these days. Nei. Men det er jo bra. Ja. Men derfor må det jo bli litt sånn her, da. Ja. Men det er jo bra inch. Fint Ja, å du få syns den det? liksom. Ja. Ja, virkelig. Det er det jo Har virkelig. Ja. du fulgt med? Jeg har fått med meg de første du posta. Ja. Det sjekker jeg ut, ja. Men du har jo posta helt sykt mange da, på kort tid. Ja, Det er jeg litt har. sjokkerende. Det er litt Ja. som du kan sammenligne de podkastene med liksom når du rydder i huset, eller vasker klær og liksom setter på oppvask og sånn. I Ja. stedet for å gjøre det, så bare rydder jeg sammen en pod, liksom. Så den podkasten her er jo bare et resultat av at jeg har hatt mye tid og har vært jævlig rastløs og har jævlig lyst til å snakke med dere som jeg savner, og spille med og være med. Og sånn, så og da er det litt sånn, det er jo litt for det sosiale og for at og så er det veldig gøy. Jeg føler at jeg får vært produktiv og sånn, så det er dritfett og egentlig. Og jeg er jo veldig spent på hva det er for noe, for det er veldig sånn derre Det er liksom ikke noe det er ikke noe liksom sånn resultat annet enn at det skjer mens vi går, da. Ja. Og da kan alt skje, og så kan det, og så blir det litt sånn, og så må det jo være sånn hver gang at alt kan skje, men så er det sånn der at og så er det litt sånn løst og ledig, at det liksom trenger ikke være helt sånn fastsatt. Og egentlig veldig sånn, skal man si, gøy å få snakka om musikk og med musikere og ja, vært litt sånn Det er jo liksom viktig i dag, da, med hele debatten som er oppe og sånn. Ja. Så Ja, nei, men det er bra innsjøen, det er Og så føler det. jeg Vi og trenger det. håper, når jeg ser på det i etterkant, så er det sånn Jeg koser meg, liksom. Så jeg håper jo liksom at de som sjekker ut, og kanskje det blir flere som sjekker ut etter hvert, så at det At de også får den der viben at det er litt sånn chilling med musikk, og at de sjekker ut deg etter de har sett intervjuet. Hva er Det er ikke bare du som chiller, altså. Jeg chiller, jeg òg. Gjør det? Jeg gjør det. Jeg har ikke drukket rødvin på så lenge. Men jeg tenkte at jeg skal podde, så passer det bra. Nice. Så bra. Ja. Fett. Ja, men det er kult. Hvem er det? Har du noen andre folk på planen, da? Poddeplanen? Ja, jeg har mange på planen. Jeg har ikke skrevet ned alt, så det er mye jeg må gjøre sånn avtalemessig. Men jeg har noe Han Kim Rune, som heter Kim, som var på Melodi Grand Prix nå. Veit du hvem det er? Nei. Han har sagt sånn kanskje, og så En kar fra Blåsmafiaen er sånn kanskje, og så er det ja, litt sånn Aksel Skalstad har jo kanskje Han spiller gig nå, han som var med episode 4. Ja, han har jo egentlig snakka om å kanskje joine i dag òg. Men jeg tror kanskje han er litt too busy akkurat nå, men nå begynner det å bli sånn at det kan være flere folk om gangen og sånn, da. Men det er liksom viktig at jeg ikke bruker opp gjestene og ikke blæster ut alle podene med en gang, fordi det kan jo egentlig bli en sånn her en gang i uka-greie. Og da kan jeg jo holde på dritlenge, sant? Istedenfor at nå har jeg holdt på hver dag og 2-3 episoder om dagen. Så da er jeg om 3 uker så er jeg jo på en måte ferdig.
sant? Ja. Ja. Ja, nei, men det gøy da. Ja, det veldig gøy. Så du må jo øppe gamen ditt da, Eirin. Du kan ikke bare sitte og se kul ut. Du må jo gjøre noe sprell. Sprell? Nei, nei, jeg tuller. Ja, nå legger du mye press på meg. Jeg ikke sprellet av meg. Hæ? Jeg ikke så sprellet av meg. Jeg tror du spiller den rollen bedre enn meg. Ja. Jeg må lage sprell. Jeg lagde meg omelett akkurat før vi gikk på, så det kunne jo vært gøy å se på, men... Ja, det hadde jo vært. Det hadde vært interessant. Ja. Ja. Men, så, men kan du... Det veldig svagt, men det jo gøy, da. Det veldig. Det litt lavt, bare. Ja. Ja. Men det får, ja. Ja, det får folk sjekke ut på... Så følte jeg meg skikkelig modig. Så skikkelig modig. Ja. Ja, det bra. Nice. Men... ja. Men... Hæ? Jeg kan se på lyden senere. På... Ja. Men, jeg skulle stille deg sånn... Jo. Folk kommer jo sikkert til å sjekke ut musikken din etterpå. Og så bare... Hva sa du? Jeg tror folk kommer til å høre på musikken din etterpå. Tror du det? Jeg var veldig glad. Det meningen. Tror du ikke det? Ja. Men, jeg skulle si... Hva faen skulle jeg si? At det sånn Eirin musikk det sånn chill å høre på når det liksom at det helt sånn lavt og eller at du har god lyd men at du liksom bare hører på det så det chill. Til siste settingen en gang til. At du jeg hørte ikke hva du sa sånn. Nei, ja, altså det er at du det liksom digg å sette på musikken din når det liksom når det helt sånn der sent på kvelden ja. Og at man bare hører på musikken og leser bok da for eksempel eller tenner på lys eller... Herregud, det tydelig å høre ja, fordi ikke sant, fordi det så mange som tenker sånn her at jeg har lyst til å ta opp liksom viktige ting i den podcasten her, og det sånn i forhold til hvordan man lytter til musikk så ja. Det veldig viktig å ta seg tida, fordi folk glemmer at musikk mer enn bare sånn der bakgrunnsstøy, da. Og fordi du har jo, det så sykt sånne smoothie historier, og du har brukt så mye energi og tid på det, og når man virkelig, hvis man setter seg inn i musikken din, og skjønner hvor mye tid som ligger bak, så blir det ganske mye fetere å lytte på det. Skjønner du? 100%. Ja. Og det tror jeg tror liksom the average person, eller kanskje Nei, jeg synes folk generelt veldig sånn, ja, musikkinteressert og liksom skjønner greia, sånn generelt, men jeg tror nok også det en del som ikke kanskje skjønner det, altså sånn, hvor mye sjel man legger i det da. Mm. I hvert fall musikere og artister som jeg respekterer, liksom, ja, det, de fleste av dem har inntrykk av er veldig sånn, det liksom, ja. Det er nesten, man kan nesten si at det mye moral i det, på en måte. At ja. Det liksom, du lager ikke noe bare for å lage noe for å få sånn, på en måte, men... Nei. Ja. Det masse, men, masse. Ja, fordi jeg har også blitt sånn dårlig på det, når man har en hverdag, og sånn som du skal på jobb, så bare setter på noe musikk, og så lager du kaffe, og så blaster du på jobb. Men hvis du, når du kommer hjem, har en god høyttaler eller en eller annen kanskje vinylspiller til og med og så bare setter du på og så bare og at man har sjekket ut at man har på forhånd et slags forhold til artisten da. Det jo sånn selvfølgelige ting jeg sier nå, men det også litt sånn at mange som glemmer, det noen mennesker som glemmer disse viktige tingene i livet, og da det sånn, du jo en helt fantastisk artist, egentlig, Eirin, men du burde bare hatt mye flere lyttere, sånn, som så sykt mange andre. Ja. Fordi jeg har jo hørt masse på musikken din, og jeg blir jo bare dritt sånn chill av det, og bare sånn glad, på en måte. Tusen takk. Jeg blir så glad å høre det.
Nei, men ja, jeg veldig, jeg så flink på promo og planten og sånn. Men altså når det gjelder den, jeg har jo bare sluttet en EPM, eller jeg har sluttet noen små greier før den tid, men som min offisielle artiststart var med den EPM. Men som sagt, jeg pushet jo ikke den sånn veldig, det var mer sånn jeg ville ha en, jeg skjønner greia med at ting for å liksom kanskje nå mer ut, at det bør være mer kommersiell enn ting eller sånn og sånn. Mm. Men jeg ville liksom ha et lite sånn grunnarbeid som var litt mer raw da, på en måte. Og som ikke var så polert, bare for å ha en liten katalog, på en måte. Ja. Men nå fremover så ville jeg på en måte se litt mer mot kommersielt, eller mer polert singleslipp da. Ja. Og fokusere litt mer på å bygge, bygge en audience, liksom. Mm. Så, men ja, det veldig hyggelig å høre da. Jeg ville jo lage noe som var ordentlig, og som var gjennomtenkt med den første EP-en. Og det føler jeg at jeg gjorde så godt jeg kunne på den tiden. Mm. Selv om når jeg ser tilbake nå, så det sånn, ok, de vokalene kunne vært ja, 40 semitoner høyere. Ja. Det var det alltid. Etterpå. Mm. Ja, det var også sånn når jeg møtte deg, eller jeg husker ikke helt hvordan vi møttes, men da jeg begynte å spille med deg, så var det jo helt rått å... Kan du snakke høyere? Jeg hører ikke det. Det var helt rått å liksom komme inn i den verden. Så, men er det litt sånn, er du litt sånn, er du inspirert av Aurora på noen som helst måte? Sånn image. Altså, jeg ikke så inspirert av soundet hennes. Det vil si at det sånn, jeg føler ikke at vi har en sound, men jeg liker hun veldig godt, og jeg liker det på en måte det det ja, in lack of better words liksom naturen man hører i henne. Mm-hmm. Det spirituelle, hun er jo veldig spirituell, føler jeg. Ja. Det kan jeg 100% relatere til. Men sammen da, så er vi jo litt forskjellige da. Hun er jo mer sånn pop folkelig-ish, eller noe sånt. Ja. Men jeg liker hun veldig godt da. Det er absolutt. Jeg følger med på hun. Ja. Mm. Men så, det er bra, Eirin. Men det er ikke sånn at du har lyst til å bare blæste med å slutte på jobben, og så jobbe med musikk på heltid? Jo, jeg har lyst til det, men enn så lenge så har jeg ikke lyst til å bo på gata, så neida, men enn så lenge, jeg kombinerer begge deler nå da, men jeg skjønner at jeg jobber på nytt materiale, forhåpentligvis noe som treffer kanskje et større publikum, og jobber litt med hvordan jeg kan markedsføre meg selv litt bedre. Og prøve å bygge meg litt oppover, da. Mm. Ja. Mm. Det er planen på det, egentlig. Men, ja. Ja. Mm. Gøy. Men, ja. Men hva med deg, Audun? Er det jasseri som er på lista? Jasseri? Ja. Det er, jeg begynte å spille gjerne mye mer gitar, og så... Men som sagt, det er den podden her, som er musikken jeg lager om dagen, egentlig. Og så er det... Men jeg er mye... Ja, litt piano. Men så, ja. Så... Ja. Jeg har liksom... Jeg tror det blir til at jeg blir sånn her fyr, egentlig. Nesten. Ja. Og ikke... Altid. Ja, egentlig sånn... Nesten sånn... Føler nesten at jeg er sånn på vei ut av... Av hele den utøvende greia. Fordi nå har jeg ikke hatt så mange gigs da, men så jeg føler at jeg er mer... Du er på vei ut av hva? Hæ? Du sa du er på vei ut av? Nei, ut av det å være pianist på en måte. Ja, sånn ja. Sånn, nei, sånn... Det må du ikke slutte. Jeg kan jo spille med deg hvis du trenger pianist på en måte. Mhm. Men at jeg kommer til å jobbe med det her, og bli han der musikkduden som jeg kan alt om musikk, og så intervjuer jeg alle artister og musikere som har lyst til å joine podden da. Og jeg tror det er ganske mange av de, så jeg bare føler at det her kan bli sånn arbeid som jeg holder på med, sånn
sånn syk... Jeg så føler det at du er sånn person som musikere og som kanskje at du kan musikere navigere mot da. For at du er litt sånn hva heter det? Approachable. Altså, ja. Du er lett å navigere mot, kanskje. Ja, ja. Og at du hjelper til å gjøre deg sånn. Det sikkert en bra retning, kanskje. Nei. Ja. Du må ikke slutte å spille piano, da. Neida. Neida. Det skal jeg ikke. Det kommer jeg aldri til å gjøre. Nei. Så det bare... Det bare... Jeg skal fortsette å... Egentlig bare... Ja. Spille så mye som mulig piano og... Og lage podd. Men har du noen sånne artist... tips for noe driver det. Jeg har sånn, sikkert sånn 15 folk som helt sånn forskjellige, men har du noen sånne der, som skal bli intervjuet av meg senere? Som jeg synes du skal intervjue? Ja. Har du noen du tenker jeg, sånn som hun Sara Tria som varmer opp for deg for eksempel. Hun kunne jeg godt tenke meg intervjue. Ja, men spør hun. Jeg vet ikke om jeg tør å spørre henne. Hun slapp jo akkurat en låt. Gjør det ganske bra, ja. Jonne? Som trap R&D, ja. Så, jo, du må spørre henne, da. Det var kjempesøtt, veldig hyggelig. Ja, og dritflink. Og sikkert masse å si. Og det liksom, ja. Jeg tenker jo at man må få folk på den greia her, som bare har, eller som har litt sånne der thoughts around music, da. Ja. Og da, man kan jo gå inn på sånn kompositorisk, om hvordan man bygger opp en sang, eller hvordan man jobber, og... Hva er sånn da? Nei, sånn kompositorisk. Aha. Hvordan man bygger opp en sang, og da, sånn som dine låter, så har jo du brukt Logic ganske mye. Ja, jeg har bare brukt Logic, egentlig. Ja, jeg er bare så sykt dårlig på Logic, så... Du er så syk. Hæ? Hva sa du er... Jeg er veldig dårlig på Logic. Åja, er det det? Ja. Ja, det tar jo lang tid å bli kjent, og det er veldig sånn... Det er avanserte greier. Jeg tror man aldri blir helt ferdig, så skjønner det, og blir god, bedre, ja. Men, ja, det er jo helt sykt å tenke på hvor mye man kan ordne selv hvis man lærer seg det programmet. Hvor mye man faktisk kan gjøre da, som independent artist, liksom. Det er bra. Ja, enig. Men kanskje du må lage sånn musikkvideo eller noe? Lage? En musikkvideo? Ja, det skal jeg. Jeg snakket akkurat med en kompis om det her om dagen. Om at jeg skal lage en musikkvideo. Jeg vet, eller om folk spør om det, eller sier, ja, du må lage en musikkvideo. Men, og det skal jeg, men det er bare, jeg vet ikke, jeg blir stresset av sånn visuelt. Jeg kan lage musikkvideo hvor storyen filmer andre skuespillere, på en måte. Jeg vet ikke, jeg vet ikke, men jeg må gjøre det. Jeg vil også det. Det hadde vært så fett, og da egentlig sikkert til de gamle de låtene som har ligget ute noen stund, men også hvis du hadde laget noe til noen sånne der nye ting da. Har du noe? Ja. Du har jo lagt ut mye cover og sånn, men har du noen nye sånne opptak av noen nye ideer og sånn? Som du har skrivet? Ja, det har jeg absolutt. Det har jeg. Det er sånn, når jeg får en sånn ny idé, så tenker jeg, sier alltid, nå skal jeg ikke bruke 100 år på denne låta her, som jeg har gjort med alt annet. Så tenker jeg at det skal bli enkelt, jeg skal bare legge på litt sånn hi-hat, litt sånn enkelt track vibe eller et eller annet, men det blir jo aldri sånn. Går tilbake 100 ganger og gjør noe. Ja. Ja. Men ja, sånn er det. Sånn er det. Men ja, jeg har en del skifter da. Ja, fett. Ja. Kult. Men hvordan har du taklet korona og sånt da? Hæ? Hvordan har du taklet korona og sånt da? Korona. Når det kom, total panikk. total panikk. Jeg var helt sikker på at jeg hadde det.
sto ved stekeovnen og trodde jeg ikke fikk puste og måtte sette meg ned. Det var kjempedramatisk. Det var det. Stakkars de jeg bodde med. Ja. De var gode. De var støttende gode da. Men, ja. Ja, så det var panikk. Når det gikk over, så var det som det var fordi ja, folk ble. Akkurat nå så jeg sånn jeg vet ikke. Ja, ganske okay. Lei av hele opplegget, men det jo bare der på en måte. Ja. Risper i ris. Mm. Men nå stresser jeg ikke. Men akkurat når det kom, så føltes det som en sånn bølge av verden, eller ja, the world's end, liksom. Mm. Da var jeg veldig stresset. Men, mm. Ja. Ja. Hva med deg? Det har gått greit. Ja, det har gått greit. Det har vært sykt mye opp og ned, men ja, det har egentlig vært sykt sånn nice opplegg. Så si sånn. Men det jo ja, jeg har jo det, jeg har vært så sykt aktiv fra høst da. Så i høst så bare gønna jeg nytt studie og begynte å kjøpte skolebøker og var på skolen og studerte liksom. Så, og da tror jeg at jeg liksom og begynte å dirigere kor og sånn. Og så har jeg bare egentlig vært sånn hva skal jeg si sånn faen litt sånn skal jeg si bare si det, down in the press det går bra, I got you ja, nei, ja det sånn der litt sånn det, jeg har jo vært litt slø med helsa mi oh, ja. Og det så når jeg begynte å studere jobbet masse sånn her, jeg mener du har jobbet masse og gått på ski og har du jogget og gått på ski og jo, det var altså noe jeg begynte med og så men jeg var før jeg begynte å jogge og gå på ski, så var formen min ganske ræva ja men så jeg har virkelig kommet meg back on track da så jeg har jo ja. Jeg tror det mange som har begynt med det jeg har fått inntrykk av det kanskje det litt sånn, ja, hele greia har vært litt sånn stress og trening. Ja. Ja, er stress relief på en måte. Og noe av de få tingene man kan gjøre, liksom. Ja, ja. Kult. Men, så... Det er jo en bra ting. Det er en bra ting. Det er jo, for jeg har vært så slø på å ta vare på meg selv, så det sånn der, jeg har liksom spiser dårlig, sover lite, og så det bare sånn der, har liksom ikke noen rutine på ting da men så nå har jeg bare mer og mer bare blæst inn i rutine og mye mer sånn smudre form fysisk og da blir jo syken blir også mye bedre på en måte 100% det så undervurdert ja, virkelig så nå, jeg, det liksom jeg ikke sånn at jeg skal skryte på meg at jeg har verdens beste helse men jeg bare Jeg føler at jeg har liksom, hvis man sammenligner med ett år siden, så begynner man å snakke ganske mye bedre stemning. Ja, ja. Ja, hvordan da liksom? Hva løper du, hvor løper du da? Hvor jeg løper? Nei, hva løper du? Hvilken lengde, eller hvordan da liksom? Nei, jeg løper bare samme runden hver gang i Lillehammer da. Hæ? Jeg løper bare den samme runden hver gang i Lillehammer. Ja. Så... Nei, det lov å skryte av det, Audun, hvis jeg skal få løpt å skryte. Ja. Jeg, på den første gang, løp halvmaraton i vinter. Oi! Det er sykt. Unnskyld. Jeg vet jeg skryter, men det er sykt. Hvor langt er det igjen da? Det er 2,2 mil, cirka. 2,2 mil. 2,2 mil? Ja, men jeg også begynte, det var jo liksom korona side effect da, på sensommeren, så begynte jeg med sånn personlig treneropplegg, hvor liksom målet var å løpe en halvmaraton og sånn. Ja, for å ha noe å drive med da. Stress relief liksom. Mm. Ja.
Ja, det heftig, altså. Men, gleder du deg til sommeren, da? Jeg gleder meg masse til sommeren. Jeg har, men det var derfor jeg spurte deg, det noe på en måte du synes har vært bra med korona til? Fordi selvfølgelig, det jo fælt på, ja, på grunn av det åpenlyset. Men, jeg har spart penger og skal ta lappen. Så jeg prøver om å ta lappen og kjøre rundt i sommer, ja. Du har ikke lappen. Du har ikke lappen? Jeg har ikke lappen. Hæ? Nei. Det ikke det. Men det fordi det dyrt, ja? Eller? Nei, det egentlig fordi jeg ikke har tenkt det, på en måte. Jeg har bare bodd i byen og bodd i London og... Ja. Ja. Men det smooth urin og Eirin. Men skal du, hvilken bil skal du kjøpe da? Nei, det det blir jo noe rart. Blir noe rart? Blir rart. Ja. Men det jo, så jeg har prosjektor. Ja. På hytta. Så gøy. Da det Netflix. Hytta. Netflix and chill. Ja. Hvis du kom, du kan jo lage noen musikk på hytta eller noe da. Ja, det sikkert bra sted for inspirasjon da, hytta på fjellet. Hva sa du? Ja, det sikkert bra sted å få litt inspirasjon hytta på fjellet. Ja. Det det. Det var her jeg lagde trio, første trio-musikken. Ja. Med Marius Trøan, han du spilte med. Ja, ja. Var det han som spilte trommen på deg? Ja, med deg. Ja. Ja, satt der. Ja, ja. Men jeg mener på den, den plata der. Ja. Ja. Ja, det var det ikke. Men han var... Han var med... ut i hit en sommer 2015 og så ja. Og så bare satt, hadde jeg med alle instrumentene mine sikkert 7 keyboard og satt i hytta og tok opp og spilte og lagde musikk dritlenge og så kom han opp og vi, det var egentlig bare at vi liksom jamma sammen og bare spilte rytme han tromma og jeg spilte noe fett og så Og så var jeg veldig på det der kjøret siden jeg kom inn på musikkhøyskolen da, så skulle jeg liksom bare virkelig bare næle komposisjon. Og jeg har alltid hatt veldig dårlig samvittighet på det å lage musikk. Mm. Og så bare kjørte jeg på den sommeren og fikk veldig mye hjelp av han. Så lagde for eksempel, han var med å lage liksom at, og Halvar Gåløs var som er på bass, kom opp på hytta. Som en gammel studiekompis. Og så... Og så bare kjørte vi på med at jeg bare tvang en sånn fin melodi ut av meg, som jeg bare holdt på. Og det da Ronda med låta som på som på den første trioplata min da. Ja. Som sånn ja, man kan egentlig bare sjekke. Ja. Eller, ja, men det kult. Ja, jeg kan... Jeg tror hvis Marius ser på, så husker han det sikkert. Ja. Det liksom sånn... Hører du det her? Jeg husker godt en energy. Ja.
Tack. Det var väldigt väldigt fint. Thank you. Kan du spela lite på den då? Jag spelar Elegy också. Ja. Ja, da gjør vi bare sånn her, vet du. Ser du... Ser man skjermen min her nå? Mm? Ser man skjermen min her nå? Ser du meg? Ja. Det var den du tenkte på. Mm. Ja, den ganske fin. Den litt sånn dark, men ja. Den litt. Den jo litt dark. Ja. Men den jo... Den ja, den. Hva sier du, Eirin? Mm. What you say? What are you saying? What you say, ja. Nei, men det bra. Du må lage noe mer, da. Jeg må det. Keep on making. Mm. Mm. Så, det blir gøy. Ja, yes, men... Følger du med på podcasten? Ja. Følger du med på podcasten, egentlig? Ja, selv. Følger du med på podcasten? På podcasten din? Ja. Jeg følte meg på det første episode. Men ja, så, det har jo kommet veldig mange. Det skal jeg sjekke ut. Jeg skal gjøre det. Men jeg følte meg på det første du slapp. Ja. Nice. Ja. Skal du legge på Spotify eller noe sånt? Hva sa du det? Skal du lage noen podcast og legge det på Spotify? Jeg har egentlig lyst til at det skal bli noe som man kan ha på Spotify, så man kan høre på det. Uten å se på film. Men vet du hvordan, sånn som når du ga ut My Land, vet du hvordan man... Legger ut på Spotify, sånn, bare får det ut uten å... Jeg hører deg ikke. Kan du snakke litt høyere? Altså, Spotify... Hvis jeg skal få podcasten min ut på Spotify... Ja. Hvordan skal jeg gjøre det? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det noe annerledes enn når man slipper vanlig låter. Hvorfor det? Nei, for jeg har alltid fått hjelp fra plateselskap, så jeg vet jo ikke, jeg er så dårlig på det der greiene her. Jeg trenger alltid noe hjelp til det. Ja, men det er quick fix, du er sterk, så avansert. Ja, sikkert. Ja. Men Audun, takk for poddepraten. men bor du med noen da? Hvem du bor med egentlig? Hæ? Har du roommates? Høyre. Har du roommates? Jeg har det. Jeg har to stykker. Du har det? Mm. Er de hyggelige da? Er de hyggelige roommates da? Kjempegreia. Ja. Det er det. Mm. Cool. Ok. Ja, men hvis du vil wrap up, så kan vi det, men er det noen du skal gi en shout-out til, eller er det noen du skal takke? Ja, jeg kan gi God Almighty en shout-out. Ja. The God Almighty. God Almighty. You want to thank God? Thank God, og... Ja, men først skal man se det. Ja, tante Anna på Mørstad. Grand tante Anna på 85 år. Ja. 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 Ok, Audun. Kan ikke før du stikker, da? Hæ? Kan ikke før du stikker høre litt på en låt til av deg? Mhm. Hør litt på ja. Wonderboy eller Bed and Flowers, kanskje. Så det går, da.
bara My Line som funkar. Vad säger du? Nej, bara lurt på vem du ska sätta på. Nej, det går ju kan och ja, My Land. Ja. Ja. Det fett når du sier sånn Hvor det du sier sånn Jeg tror man litt lenger tilbake. Der!
Det sjukt bra låt. Tusen takk. Bare Det en sykt bra liksom. Men ja, hadde du mye å si på den der prosessen med hvordan når du produserte sånn, eller? Hadde mye... Det var rart, det var... Om jeg har mye å si på det, eller hva? Ja, hadde du mye, ja, liksom, hadde mye å si I den prosessen? Om jeg gjorde... Ja, jeg ville si at jeg... I was the main boss, liksom. Ja. Jeg mikset mye underveis selv, på en måte, og lagde sound. Men jeg trengte definitivt en som catch, da, som liksom, han veldig tålmodig og vennlig og sånn, men som også sier liksom, ok, nå det nok. Nå det nok frem og tilbake. Nå har vi gjort dette 100 ganger. Ja. Nå den ferdig. Ja. Så... Det var liksom det jeg tenkte da. Og han hjelpte meg også med mixing. Han mixet en del på slutten. Ja, og så de keysa du hørte på den mailen, på de som liksom church-ish keys, det en fyr fra London som heter Glowns-Raka. Ja, veldig, veldig fint. Så jeg tok med hele prosjektet dit også, og fikk noen som skulle være. Ja, så den har vært både her og der, egentlig. Fått mange fingre ut der. Ja. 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 Ja, men det bra. Ja. Så da gjenstår det bare å... Du synger litt på slutten, da. Eller skal vi bare kåle en dag, eller hva vi skal? Har vi ikke gjort det allerede? Vi har gjort det veldig mange ganger, men vi må gjøre det litt flere ganger der inn. Nei, må vi det? Vi sang ut da. Jeg sang ut da. Hæ? Jeg sang ut da. Ta noe a cappella da. Noe wailing. Du god på å waile? Nei. Nå holder jeg. Du digger. That's not your thing. Jeg tror ikke det. Ok. Men jeg tror ikke vi har holdt på lenge nok. Altså, vi må adde noe live shows av deg. Eller... Du har holdt på kjempe lenge. Jeg greier. Jeg ikke noe flink til å prate, ja. Nej, men då var prata på. Hæ? Jag tror att jag pratar ner det. Ja, jag känner vi har hållit på lite kort det. Nej. Nej, det är länge. Men du har inte ett piano där då? Nej. Nej. Okej. För det är så dumt. Med teknologien, hvis det hadde vært sånn dritsmul teknologi, så kunne jeg bare spille piano her, så kunne du sunget, og så hadde det ikke vært noe problem. Men det låter så jævlig dårlig. Jeg hører hva du sier. Nå skal jeg høre. Det bare, spillingen sammen blir dårlig, så det liksom det der med at vi må, da blir det, jeg må ha bedre teknologi. Ja. Nej, det blir vanskelig. Ja. Men jeg tar det en annen gang. Ja. En annen gang Eirin. Ja. Men takk. Takk for podden. Takk for podden. Ja. Kan ikke du begynne å sjekke den ut da? Det kommer masse episoder. Fremover. Ja, men jeg har jo sjekket ut. De første episoderne har jeg sjekket ut. Men du har sluppet veldig mye på tid, på en måte. Ja, jo. Ja, så jeg har ikke rukket å høre. Men okay. Jeg har hørt gjennom det første, og det er kult. Ja. Ja. Ja, det er bra. Ja. Men det noe så viktig vi må si? Ja. Det noe viktig vi må si? Er det minst du må si? Nei. Nei. Tykker du det? Nei, ikke det. Jeg kan si en intro som blir en outro. Jeg heter Eirin og lager musikk og synger og har en EP som heter Marlon. Ja. Det kanskje det som sånn...
halvveis riktig. Sjekk den ut. Sjekk den ut. Det den viktigste setningen. Sjekk den ut. Ja. Sjekk den ut. Ok. Ok. Okay. Takk for nå. Takk for nå. Takk for oss. Takk for oss. Takk for oss. Ha det. Ha det.